Peter. Nei. Ja, jeg tror jeg man er torner. Ja. Oppe her. Det er den store vide verden. Hei hei! Ta dem med deg, Peter. Hvordan kommer det her da? Det er unge, eller? Nei, det er ikke. Sitt da! Ikke ta med valpen din der da. Sitt da! Kom da! Bare ta valpen din. Du var så glad. Ja, det er ikke kommet litt, opplevet litt. Okay. Ja. Det er helt gæren, da. Blir det da med andre to? Jeg kan bare hente dem. Forsvant inn i teltet. Hei! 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 Du er vakker, vet du. Kom igjen, Tim. Kule, du ser så små humler. Men gjør det. Jeg tisser litt. Det var ikke om moro. Det var jo ikke den store vide verden. Nå skal vi ta mamma. Buster seg over det hele. Det er noe farlig der borte. Men det var noe skummelt der borte, tror jeg. Nei, og så fin gutt. Ja, og så fin. Hei! Sirkusklam! Ja. Åh, det var en kjent sko. Hei! Nei. Hei! Hva gjør det, Sika? Hei! Bølle. Ja. Terrorist. Søskenkjærlighet. Lille humle. Bumblebee. Det er ikke sant. Så er vi ute og springer. Hei, Sita! Sita, gi deg nå! Du får grave litt igjen. Skal bare hjelpe til, da. Ja, jeg ser det. Og labben fyller gress. Ja. Ja, du løper litt. Og du blir vis ute. Nå er skummelt der borte. Ja. Her setter den stue skummelt stubben da. Nei. Spiser alt den her. Ja. Jeg er ikke så redd for så mye. Nei, den var ikke den. Den er veldig tøffe. Nei. Hva er det du ligger der du ligger? Ja. Kjempe søsterlig. Kjempe
Han er så stilig, den der knuringen av dem så. Det ser ut som sånne små trekkoppbiler. Ja. Og så stikker vi gjennom til. Leke litt, og så ødelegge litt, og så leke litt mer, og så ødelegge enda mer. Alt kan smakes på. Ja. Og så dekker vi ned. Ja. Det er vel ganske stort også, det er vel. Nå er det bak stubben her. Det tror jeg kan være helt forberedt på. Ja, blinke Sita. Ikke på meg. Blinke Sita. Litt stille ned skrammen, det er ganske gøy. Det var den siste. Oi, der trynner han skikkelig ned. Men det er veldig. Spiser gress. Ja, det er jo skikkelig sant. Så hadde jeg tenkt å tisse, men så... Ja, det begynte litt, det skjøy. Men pinne er gøy. Åh, så moro! Det er ikke sånne dvergpinsler, altså, det er jo så tjukt. Ja. Dobermann, vet du. Ja. Det er råttis. Få bamsen min igjen. Gjort av søstra di, ja. Her er pappa. Bak da, alle sammen. Ja. Det gjorde ikke noe, hun bare satt der. Han tar deg hjemme der. Nå kommer jeg her. Det går så fort. Jeg skal sitte her. Det er greit for dem å komme ut av og til også. Ja, nei, det må jeg gjøre. Hvor godt er det bladet? Ja, det er den ene tok tak, og så dette ned. Da kom det masse vann inn i munnen på. Ja. Og det tror jeg kan jeg får bra på. Sitt da! Jeg roer deg ned litt nå. Sitt her! Nei, det var så dårlig med følelsen. Ja. Det buster oss av det hele. Ikke vær så slem, sitt da. Skikkelig sånn skattejakt. Ja. Ja. Få komme igjen, tar det. Det er i hvert fall bra lys uten da. Ja. Ikke sånn lett som...